bra ut fordi jeg har ingen med meg hjem, så... Han skrev at han kommer nå. Oi, æsj. Ringer du her? Du kan ikke ha spist bacon. Ringer du meg? Nei. Jeg er helt alene. Nei, beklager. Nei. Unnskyld. Men du kommer... Nei! Hei, folkens. Jeg kjenner at jeg ikke kommer til å være psykisk klar for det her. Men ok! Jeg tror de fleste av dere vet at jeg har vært og er veldig glad i alkohol og tar meg en fest i ny og ned. Det var jo en periode av mitt liv i 2018 hvor jeg var veldig glad i å drikke alkohol, og jeg dro på fest i hytt og pine flere ganger i uka, og det var det livet jeg levde, rett og slett. Så jeg er tilbake på det nå og tenker at det var jo ikke rart at kroppen min døde på innsiden. Men jeg hadde det for meg på denne tiden at jeg ville lage drunk videodagbok. Så når jeg gikk alene hjem fra byen, så ville jeg filme det. Det her har ikke jeg sett på, så vi skal dive inn til min Snap-dagbok fra oktober 2018. Det er 2 år siden snart. Hvor jeg gikk i min rosa bloggerjakke, som dere får snart se. Og jeg hadde kritthvitt hår, og... Så da kjører vi i gang. Nå tar jeg opp til når jeg er edru og tenker, fy faen, hvor klærne er full. Åh, der var det mange folk. Jeg fant meg ikke pikk. Jeg prøver å ringe etter pikk. Her var den tiden. Oi, nå stoppet taxien for meg. Det var snilt. Jeg skal i hvert fall finne meg mat. Fordi jeg er så jævlig sulten. Skal du svømme? Jeg skal hjem! Hæ? Hvor da? Hæ? Og jeg bor her borte. Jeg går og sier at jeg skal finne meg pikk. Og så stopper det en hel bil med gutter og spør om jeg vil være med, og jeg bare, nei, jeg skal hjem! Det kan jo være greit at jeg ikke ble med den bilen der, fordi Gud vet hva som hadde skjedd. Jeg kunne vært død nå, men altså, det jeg hater når jeg drikker alkohol, det er at jeg får en sånn, skjærende stemme. Det var litt av reisen, og så fortsetter vi. Det var en taxi full av deilige gutter, om jeg skulle være med, og jeg vet ikke hvorfor jeg ikke ble med dem. Det er fordi jeg pinger det. Åh, jeg er så full. Men det er så masse fine folk her, og jeg pinger. Jeg skal finne meg mat. Jeg er helt alene. Jeg skulle ønske Markus var her. Eller Tonje. Skulle jeg snakke med dem, fordi det er så skummelt å gå alene. Nå stoppet han for meg, selv om det er rød mann. Det var snilt. Det er fordi jeg ser bra ut. Jeg ser ikke så bra ut, fordi jeg har ingen med meg hjem, så... Jeg skulle ønske jeg ikke var så kresen, fordi... Jeg møtte en fyr i dag på utstedet, og jeg var så jævlig kresen. At jeg ikke ville ha med han hjem. Fordi jeg er kresen. Jeg er ikke så pen, fordi da hadde jeg fått med meg noen hjem. Ok, i neste klipp så nevner jeg noen, så da må jeg bare pipe det ut. Markus nå f***et at jeg skulle komme på en hersj. Og det irriterer meg. Folk bare sånn, jeg er på nærs, kom. Hvor faen er det hen? Kan du ikke bare si at jeg er på nærs, og så skal man forvente at man skjønner hvor faen i verden du er? Jeg snakket med Isabelle om det, at jeg vil jo ikke ligge med fordi jeg ligger med Isabelle og Isabelle og venninna mi. Men hun bare go for it. Og jeg vil ikke go for it, fordi så er ikke min type. Men samtidig så er det noe pen å se på. For å være ærlig, jeg vet jeg piper ut navnet nå, men dette navnet her er ikke kjent. Jeg vet ikke hvem jeg snakker om. Jeg tror jeg vet det, men jeg vet jo at han her ikke har ligget med Isabel, så... Hæ? Shit, der er det en fyr som blir lagt inn på sykehus. Som blir lagt inn på sykehus? Nei, hva er det jeg gjør? Jeg kommer til å le av det her og kunne se det her nedre. Åh, oh, kan jeg være så still nærme meg huset mitt? Jeg kommer alltid til å være sånn. Ja, ok. Ha han pen. Ok. Altså, jeg er ordløs. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg synes dette er gøy. Jeg hadde aldri vist dere dette om dette var for en måned siden, men det er 2 år siden. Jeg har forandret meg, ok? Jeg blir klein. Fy faen, jeg bare spurte sånn. Hvor er adressen? Jeg vil komme på nærs. Han bare...
Den er skjær. Og det gikk han ut av chatten, han skrev jo faen ikke hvor adressen var, og jeg vet han er keen på å ligge med meg. Nei, gud. Så, hvorfor skriver han ikke fucking adressen? Kanskje for han ikke vil ligge med deg likevel? Nå skal jeg kjøpe meg Max. Han har lignet på Lloyd, det tror jeg ikke sånn blir så han var veldig pen. Kan jeg være så snill, være hjemme? Svelget jeg spytt i mathullet, derfor hostet jeg. Ok, nå svelget jeg en spytt i mathullet, derfor hostet jeg. Hva er dette her? Ok, men nå runder jeg Max. Det er 100 kø som vanlig, men jeg er sulten som fuck det. Nå så snakker jeg ikke med en fyr. Vi var på Max sammen. Han var skikkelig søt. La la la, men han var sånn der oppstær nå. Så jeg sånn her, vi stod og snakket lenge i køen mens jeg ventet på maten min som jeg fått. Fordi, I love my food. Så sier han sånn, ok, jeg kommer etter deg. Han bare, jeg vil holde det magisk. Så han ville ikke ha snappen min, han ville ikke ha Instagrammen min, han ville ikke ha noe som helst, da han var artist i Universal, eller hva faen det var. Bare, ok, men da kan vi holde det fucking kult da, så gir ikke du meg ditt navn. Da er man ikke interessert. Hvis man møter en person som sier, jeg vil holde det magisk, jeg vil ikke vite hva du heter, du får ikke vite hva jeg heter, du får ikke snappen min, du får ikke Instagramen min, finnes skjebnen, så skjer det. Og så trodde jeg på det. Da ville han ikke ha deg i 2018, eller? Bare, hva faen? Og han bare, ja, men jeg vil være med deg hjemme og spune. Så sa jeg, ja, men jeg vil ikke ha med deg hjemme og spune. Jeg er interessert for å bli kjent med deg senere, liksom. Men jeg vil ikke ha med deg hjemme og spune med deg, liksom. Neste gang vi møtes, så skal jeg ta med deg og hive deg over skuldrene mine og ha deg med hjem. Jeg bare, ok, lykke til med å finne meg, så Nicola snakket med, liksom. Så jeg hadde, og så gikk vi hver og hver. Nå kommer en bil, jeg løper. Because I'm vogal! Sånn at jeg ikke fikk med meg pikk hjem, ass. Det er to gutter pluss en taxi som har sagt de ville være med meg hjem. Eller ville henge. Og så går jeg og klager, og så sier jeg nei til de, og så går jeg og klager om at jeg ikke fikk meg noe. Altså, hva faen? Jeg ga han adressen min, og jeg angrer på at jeg gjorde det. Hæ? Jeg ga han adressen min? Så jeg må ikke la han komme inn. Isabel, det er noe du skulle vært her. Og bare stå til døra og bare, boy, what you want? Jeg er så redd, han kommer til å ringe på. Any minute. Hvorfor ga han adressen min? Faen. Han skrev at han kommer nå. Hva skal jeg gjøre? Jeg er så dum. Skal jeg la oss med å sove? Jeg åpnet snappene, jeg kan ikke la oss med å sove. Han er sikkert vant til det. Nei. Å, herregud, han driver og ringer meg på snap. Nei! Jeg svarer ikke fordi jeg tør ikke så på. Hva skal jeg gjøre? Jeg er så jævlig teit. Jeg bare sier adressen min. Hvorfor sier jeg adressen min? Jeg vil ikke ha han, har jeg sett. Å, herregud. Jeg tror jeg ringer meg nå på snap. Tappte han opp. Hvis han ringer på her. Stakkarna. Da dør jeg latter. Hvorfor sa jeg at jeg ville ha han hit? Nå ringer han igjen. Hvorfor ringer han ikke på? Tappte anrop. Stakkare, jeg får så vondt av han. Og så ligger jeg bare der og chiller han. Åh, jeg har så lyst til å ha en diskusjon med meg selv, skjønner du hva jeg mener. Åh, herregud. Dette er siste. Jeg føler meg snart, fordi... Oi, æsj. Ringer og ringer, og her ligger jeg og spiser bacon. Jo! Åh, god. Hvorfor sa jeg sånn for å komme hit? Jeg orker ikke. Jeg orker ikke. Mmm, deilig. Ja, så til dere som sier at du virker så morsom på fylla. Jeg, det virker jo ikke som jeg klarer å bestemme meg for en jævla dritt, og jeg sitter og har masse samtale med meg selv, og jeg klarer ikke. Skal vi kjøre på med historie nummer to? Det er litt kortere klipp, så det går litt fortere. Ok, let go. I'm walking downtown and a dress out of my face. Ok. Nå så går jeg på vei hjem, fordi alle sammen stakk fra meg, og det synes ikke jeg er noe snilt i det hele tatt. Markus fikk jeg beskjed om plutselig å være på Heidis. Og hvor er jeg? Alene på Soli. Walking. Nå tenker jeg en åkje. Så jeg bare går rundt, helt alene, mens alle er kjærester, og jeg er trist. Nei! Jeg har så lyst på en gutt akkurat nå, at jeg tror jeg tørner. Vi kjørte nettopp en drosje ved siden av meg, så jeg trengte drosje.
Hei, hei, det går fint. Drosje nummer to. Bare spør om jeg trenger drosje. Hvorfor sier jeg drosje? Det bruker jeg aldri. Jeg sier taxi, liksom. Jeg synes det er så fucka er at jeg og Markus skrev med hverandre på Messenger. Og så med en gang han skrev, så ringte jeg han, men han svarer ikke. Jeg skrev til ham med en gang han skrev til meg på Messenger, og så svarer han ikke. Markus, jeg vet du ignorerer meg. Bitch. Men jeg vet at det der... Det er så typisk mannfolk. De kan skrive til deg, og så skriver du 2 minutter senere, og så svarer de 5 timer. Så det er sånn, dro du til Mars i mellomtiden? Eller hvorfor? Hva skjedde? Det som er litt krise nå, er at jeg har spurt om å komme til Heidis. Selv om jeg ikke er der enda. Det er han samme fra sist. Og jeg håper på å være der fordi Markus skal være der, men Markus svarer meg ikke. Og da har jeg egentlig ikke noen grunn til å være på Heidis. Det er masse fine mannfolk. Sykkel er faktisk. Altså, så slitsom jeg. Jeg har så mye å si. Hele tiden. Unnskyld, Markus. Jeg vet du kommer til å se på det her når jeg er edru, men nå er jeg litt forbanna. Oi. Fordi jeg synes det er så dumt, fordi jeg har sagt i chatten at jeg er helt alene, og at jeg vil møte noen. Og så skrev du i chatten at du var på Heidis, og så skrev jeg, kommer, ring meg. Ringer du meg? Nei. Jeg er helt alene, og jeg synes det her er helt jævlig ekkelt. Og jeg synes det er så dumt og teit av folk å skrive på Messenger. Så vidt personen rekker å skrive svar på Messenger, så ringer jeg de, og så tar de ikke telefon! Så sinna. Hei! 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 Hva skjer? Jeg er på vei for å finne vennene mine. Ok. Hva skjer der? Du røyker. Ja. Not good. Ok, der kunne jeg fått merke. Hvorfor sa jeg, du røyker? Jeg røyker jo selv. Jeg mener, jeg kommer aldri til å få meg en kjæreste. Og han røyka, det gjorde jo ingenting. Han var pen. Så skal jeg sitte ute og vente på Markus. Til han kommer hjem. Kommer ut av Heidis-møtet. Og så skal jeg sitte der, og så skal jeg konfrontere han og si... Du ringte ikke meg opp igjen. Jeg vet at Edru og Markus kommer til å ha evig dårlig samvittighet. Og det trenger du ikke ha, Markus. Det er bare jeg som er full. Ok, er vi ferdige med denne historien nå? Nei, jeg fortsetter bortover her. Men her var det jo plutselig meg og Isabelle og Agnete. Er det her samme datum? Jeg skjønner ikke. Jeg vet at Edru... Ok, så når jeg kommer på Heidis, så er Isabel, Agnete og Markus der, og så danser vi og sånn, og nå skal vi hjem fra Heidis igjen. Hopp uti! Friend of the year. Friend of the year. Jeg orker ikke fulle mennesker. Isabel går ut og spør om alle synger. Jeg orker ikke. Hei, har du synger? Har du synger? Åh, ja. Agnete, den eneste ordentlige personen som bare, hva faen er det jeg henger med? Jeg dro i hvert fall på Heidis til slutt, snakket med Markus, hadde det kjempegøy, han bare, jeg er full. Det var han tusen, for han suger. Ja, ja. Men det er faktisk sant, fordi Markus er veldig sånn, han er superfjern på fylla, han er sånn, jeg kan si, jeg ble slått ned, han bare, uff da. Og så går han. Han er helt borte. Jeg er full, var det han svarte. Ja, ok. Men jeg kom meg på Heidis hvertfall da, det er bra. Unnskyld. Hei. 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 Har du light da? Nei, beklager. Nei. Unnskyld. Men du kommer og... Nei! Ja, ok. Ha det. Ok, det var fint. Så nå skal jeg avslutte Darwin for today. Åh, takk Gud. Det er dritgøy at jeg begynte med sånn Darwin. Nei. Det har jeg noe å le til. Av tilbake på. Ja, det var rasending. Men jeg vet at jeg vil lage video av det her. Så jeg skal samle masse gulkorn. Åja, se det! Også noe. Ah, ok. Så jeg hadde en plan med det, men det husker jo ikke jeg. For jeg har jo ikke sett på det her igjen etterpå. Det som er at jeg har gått så mye, så går skjørtet mitt oppover. Så jeg går sånn her. Herregud, det er nesten så jeg viser tissen. Ok. Herregud, det sier så mye feil. Du bryter sin i bilen? Bryter sin i bilen? Åh, fy faen. Nå er det over. Takk! Gud, nå er det over.
Jeg vet ikke om jeg har flere sånne historier på mobilen, men det har jeg helt sikkert om jeg graver litt. Men det var i hvert fall, det var veldig gøy. Jeg kjenner jo at jeg blir litt småstresset, fordi jeg kommer meg alltid hjem, og jeg klarer å unnvike å dra med meg noen hjem ofte. Men jeg drikker ikke så mye alkohol lenger, og så mye, altså så ofte og så mye som det jeg gjorde på den tiden her. Litt sånn usikker på hva slags aldersgrense jeg skal sette på den her. Jeg er jo en teaser, sier at gutta skal komme, og så åpner jeg ikke. Litt sånn angst er, det er sånn du prøver, og så kommer du til punktet, og så dropper du det allikevel. Jeg har kjøpt meg en ny lampe i dag, det er så fin. Wow! Men det var videoen for tredje gang, jeg håper dere likte den. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, så snakkes vi i neste video. Ha det!